Nå sitter vi og hviler litt på benken i villrosebakken. Og selv om blomstringssesongen på villrosene er stort sett over for i år, men fortsatt så er det noen fine i blomst. Her har vi en fra Vestasia. Rosa sangiflora. Som lukter litt godt frukt av bladene, spesielt når det regner. Så hvis det skulle bli regn, så kan denne være interessant å undersøke. Og det ble en stor busk, så den er ganske, ganske flott. Etter hvert, om ikke så lenge, så kommer nypene. Så selv om blomstringssesongen er over, så er det fortsatt noe å vente på å se etter, nemlig nypene. Og de kan man smake på. De er ikke giftige, man kan smake på de, og de er gode å spise. Så velkommen i det grønne.